alle sammen. Ja, og velkommen. Jeg fant ut at jeg vil gjerne fortsette med dette her, i tilfelle dere som... Dette er Star Trek Force 1. For dere som lurte på det, så er det... Empty. Ja, jeg vet da... Den. Sånn, ja, sorry hvis jeg snakker litt lavt. Har vært på tur, til Tyskland, Polen, så ja. Så jeg gleder meg virkelig til neste, tur, hvis det blir noe mer turer, så gleder jeg meg, ja. Bare vent litt. Jeg kommer tilbake når den er ferdig. Så vet dere det, at jeg kommer tilbake når den er ferdig. Hallo, da er jeg tilbake igjen. Nå har jeg spist en liten sjokoladebit. Sånn. Nå legger det litt. Ikke bra. Bare vent, jeg kommer tilbake igjen snart. Jeg skal bare fikse noe. Ja, da er jeg tilbake igjen. Nå tror jeg nok at dere skal ordne seg. Håper ikke at dere legger nå. Jeg merker hvertfall ikke at dere legger. Så ja, klonesoldater. Kommer med gående. Ja. Hva skal jeg si? Stars er stars. Uansett, stars er stars. Uansett, så er Stars og Stars, det er jo det samme uansett, så ja. Håper at dere liker å, å sitte og se på dette her. Dette her kjøpte jeg faktisk i Polen. Så ja. Nei, ikke i Polen, men i Tyskland, mener jeg. Den siste dagen jeg var der, altså det var i går, siden jeg kom hjem i natt. Så ja. Så ja, ja, hva var problemet? Altså, hva var problemet? Utenom at du løper på, rett på treet. Whoops. Der. Kunne jeg egentlig bare gjort sånn der, men... Ja. Tenkte jeg kanskje å begynne med... Siden dette er egentlig eneren, så tenkte jeg å begynne med det her. Allikevel, jeg tenkte å begynne med toeren, men så kom jeg på det at dette er eneren, på en måte. Bortsett fra at dette er Sith Edition. Med andre ord, det onde, som har tatt over... The Republic. Ja, at de skal prøve å ta over The Republicen, men de får aldri til. Kan hende at det endrer seg når jeg styrer, men ja. Vet man aldri. Det kan være at det ikke, at det ikke greier det likevel. Uff, hva for at ikke. Sånn til det nettopp kom nå når jeg først har laget video. Der, sånn. Sorry hvis jeg snakker litt lite akkurat nå, men ja.
Jeg vil sjekke om det er det kule som jeg kan gjøre her. Det funker ikke nå. Nå må jeg løpe, nå må jeg løpe. Jeg vet ikke helt hvor mye, hvor lang tid denne videoen kommer til å vare heller, for at jeg har glemt å sette på timeren igjen. Jeg har laget en full kjapp video, for at det er lørdag i dag, søndag i morgen. Tenkte å få ut en video i helga, bare en liten kjapp video, så. Og da tenkte jeg dette her, ikke så greit. Der jeg informerer litt, for eksempel om at Minecraften min, da måtte jeg restarte, så, og så glemte jeg å fjerne alle, eller så glemte jeg å save alle verdenene mine. Eller redde de, da. Og dermed så har jeg mistet verdenene mine på Minecraft, og da. Vet dere alle vel at det betyr at da må jeg nok, at jeg kommer til å begynne med en ny serie ganske så snart, og at det er den her. Så, og en ny serie av Minecraft, da. Techkitten, den kommer til å faktisk være på plass, tror jeg. Jeg tror at jeg fremdeles har en ticket-greie. Fått den på andre siden. Så har jeg bare slå ned alle de her. Sorry hvis jeg snakker litt lavt, men mamma, eller mamma min skal på natt, nei, jeg skal på dagvakt i morgen, så jeg må nesten være litt stille. Hun skal sove, så jeg må nesten være stille. Jeg må nesten sette hensyn, eller vise hensyn til at jeg ikke bor alene i huset. At jeg bor her i huset med mora mi, for at jeg er fremdeles på 15 år, så. Sånn, ja, så håper det går greit denne videoen her, så får jeg nå bare se i neste, om hvordan det blir, ja. Stop caring me, stop caring me, stop caring me, there. Og så tror jeg det snart skal være en boss, altså. Nå bare følger jeg kartet her, altså. Jeg tror jo på at jeg kommer til noe. Og jeg tror det er en boss her. Jeg pleier å som regel være en boss på første bane. På så pleier jeg av og til det, så da tar jeg sjansen på det. Åh, ja, boss. Det ser jeg her. Det vet du. Sorry for den knirken. Nå skal jeg stille.
Ok, da jeg mistet litt liv. Det tok jeg litt skade, så da... Ok, der. Ja, sorry hvis jeg er litt stille. Jeg prøver å konsentrere meg litt om å slå han der. Merker at jeg har vært litt stille. Sorry for det. Håper ikke at dette ødelegger videoen. Jeg har fått veldig mange sånne kommentarer om hvorfor jeg skal slutte på den forrige videoen. Ikke sånn at det står det på videoen. Men i kommentarfeltet og sånn. Men det er bare det at folk ikke leser all... Eller folk bare leser, men de sier ikke... Eller de hører ikke på videoen i det hele tatt. De bare leser hva som står her. Og så skal jeg trykke på E. Det er jeg nesten helt sikker på. Yes. Det er nesten helt... Ja, jeg tror så vidt som jeg vet av Darth Vader, så tar den alltid kveldetak. Eller sånn kveldkraft da, som det heter. At den tar også kvelden, og så tar den også... Gjør det. Og sånn, og så... Bæram! Jeg tror at jeg begynner å brygge på en forstørrelse her, så... Sorry hvis det ikke kommer noen videoer i det... Hvis det ikke kommer noen videoer rett hvert, så beklager jeg virkelig for det. Ok, det var noe jeg kom på. Dere hører kanskje ikke lydene ifra spillet, så jeg skal fikse på det. Til neste episode, så skal jeg fikse på det. Nå orker jeg ikke å ha noe mer avbrytelse i videoen, så jeg skal fikse på det til neste episode, det lover jeg. Håper dere bare kunne ha på tekst, men dere får ha det moro med å se på en video uten lyd her. Så får jeg bare si at... Han har nettopp sagt at han skal ta, at Starkiller skal ta alt som er. Han heter Starkiller, og han er hovedpersonen. Og han skal ta General Kotte, som er altså en fyr som... Som er en fyr som tar og er master til, som var mester til faren til han. Og, nei... Det er ikke han som er mesteren, men det er han som... Oh. Uff, nå begynner jeg å surre med det. Uff. Uff, det er mange som snurrer. Det er mange som surrer med det der.
Nå begynner jeg å bli litt rødt her, så... Skal bare ta meg noe å drikke. Sånn, nå har Storkulle finnet seg en største kjærlighet. En livskjærlighet. Jeg hører litt mer enn det dere gjør da, så det er litt morsomt for meg. Forresten skal dere til et land der dere ser at det er en bru som heter Lift. Prøv den. Den synes jeg er kjempegod. Så jeg prøver den hvis dere har råd, og hvis dere har muligheten til å kjøpe en sånn Lift-brus. Den er grønn greie rundt, og så er det 0,5 liter, sånn som jeg har her. Og så heter den Lift, og så er det bildet av en eple, eller eple på den. Og så er det fra Sokrates, vet du, eller et eller annet sånt der. Sukkeret. Sukker. Ok. La oss se. Jeg er mikken ned, ja. Flott. Baram. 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 Siden det er en pestle, jeg skal bruke... Egentlig kun... Den der. Det er nå at... Men på den videoen så sa han, Darth Vader, at han skulle finne, eller at han spurte hvor er mesteren til han som han drepte, altså. Så, eller hvor er mesteren til han som var bossen? Altså faren til Starkiller, som dere så at jeg styrte nå. Så ja. Og da etterpå så kom Starkiller, tok lysverdig fra han, og så... Dette er verdens beste spill av Star Wars. Mer lift. Så ja, da kan jeg like gjerne si farvel etter denne videoen her, for at da får dere lyd i neste episode, og ja. Med lyden per stemmen min, og jeg håper det går greit. Håper ikke at dere disliker videoen. Det var en liten ting som jeg lå merke til akkurat nå. Og dere vet at jeg skrudde en Win 7 greie på Frapsen. Altså sånn rekorder ikke hva som skjer inn på PC-en av lyd. Kun bilde. Og ja. Jeg kan ta meg tyggis etterpå, så jeg ordner meg tyggis. Og så får jeg gå og legge meg snart, siden jeg satt rødt. Og der er General Kotta. For dere som lurte på det, han er også med i toeren. Det kan jeg, eller... Vent, er han det? Det er lenge siden jeg spilte toeren. Jeg kan kommentere det, det er lenge siden jeg spilte toeren. Husker ikke helt. Husker ikke helt. I don't, I forget om, if ham are in two, in the part two of, in the game, of the two games of Star Wars The Force, enlisted. So yeah, ok, da, dette skal ikke være engelsk, dette skal være norsk, så jeg glemte, helt glemt bort det, så,
Nå har jo jeg egentlig Det der var Og så kan jeg si Og så kan jeg si her farvel. Og den pakka her, det var en spesialpakke med, som inneholdt en sånn Der lå det visst en film som heter The Adventure. Så var det en CD-cover, kun spillet, med Men jeg syns at det var spesialpakke, så var den mye billigere. Med, så jeg tror jeg sparte litt penger ved å kjøpe denne. Men pluss at coveret ser mye kulere ut her. For jeg syns at den store pakningen her, den skal jeg ta vare på. For at spesialpakken her, den kan bli verdt mye en dag. Og da setter jeg godt vare på den. Så kan jeg få mye for den. Så ja, hvis du vil selge den, da. Den her ser grådig kul ut, så ja. Så da sier jeg lik hvis dere likte videoen. Kommenter hvis dere vil kommentere noe. Og gjerne hvis dere vil gi meg noen tips om det spillet her. Gjerne skriv det ned i kommentarfeltet under videoen. Så ja. Gjerne legg inn en abonnement. Gjerne. Kall det hva dere vil. Så ja. Så ses vi sånn snart. Hvis ikke jeg blir sjuk, da. Som jeg brygger på, tror jeg. Jeg tror jeg begynner å brygge på noe forkjølelse. Og resten Ops, det var tøysen. Forresten, ett spørsmål. Det veit sikkert dere. Hvis man bruker en gammel TV Jeg har ikke fått tida til å kjøpe meg en ny TV, en ny flatskjerm. Så jeg bruker en gammel kasse-TV. Som du hørte der. Men på Blu-ray er det sånn at det ikke funker på vanlige kasse-TV-er. For jeg har prøvd å se på en Blu-ray-film i dag, og den ble svart-hvitt. Har dere noen anelse om det? Dere som ser på videoen. Så hvis dere har det, skriv det. Hvis dere har peiling på det, skriv den nedi description eller Nei, ikke des... Ikke nedi description. Nedi kommentarfeltet. Og det er under description. Så ikke prøv å skrive nedi description, for det får dere ikke til. Så ja Sånn. Sånn. Ja, da får vi nå bare si at Nå får vi bare si ha det, da. Før vi veit ordet av det, så er vi jo ferdig med spillet. Så ja, vi får bare si ha det. Og så ses vi snart mens vi ser på den fine planeten her nede. Ok, den var ikke så fin. Ligner litt på en ødelagt måne med litt lys på. En måne med litt lys på. Flott. Nå gjør vi den utsikten. Men det er veldig finere. Uten den krigen utenfor, da. Så Jepp. Da sier jeg bare ha det bra, og vi ses i neste episode av Star Wars The Force Unleashed. Så ja, eller Star Wars The Force Unleashed Ultimate Sith Edition, faktisk. Det er Ultimate Sith Edition, så ja. Så da sees vi snart, og ha det bra. Skal skaffe lyd til neste episode. Ha det bra, og vi ses snart.